Jeg ikke selv katolikk, men vi står sammen om den felles kristne avvisningen av dødshjelp. Og jeg har fire deler i mitt foredrag. Først vil jeg si noe om definisjoner i feltet, hvor det er viktig å ha presise begreper. Og så noe om erfaringer med dødshjelp internasjonalt. Hva kan vi lære av de landene som har legalisert dødshjelp? Så noen betraktninger om den norske debatten, holdningsundersøkelser og hvor vi står i Norge og hva fremtiden kan bringe. Og til slutt et knippe av de beste argumentene som kan brukes i offentlig debatt mot legalisering av dødshjelp. Og hvis vi begynner da med definisjoner, så har jo søster Carolina vært inne på det, og jeg liker å dele opp feltet på denne måten og si at dødshjelp, det er samlebetegnelsen på eutanasi og assistert selvmord, eller legeassistert selvmord som det noen ganger betegnes. Og da har eutanasi en veldig presis definisjon som er i tråd med slik det praktiseres i Nederland for eksempel, som er at helsepersonell forårsaker personens død med hensikt, altså intensjonen, ved å injisere dødbringende medikamenter. Det er alltid slik det foregår i Nederland og andre land som har legalisert det, at det er å frembringe død ved dødelig injeksjon på personens forespørsel. Så den frivilligheten er også innbakt i definisjonen. Hvilket betyr for eksempel at hvis helsepersonell avliver en pasient uten at pasienten har bedt om det, så vil det ikke være eutanasi per definisjon, da vil det være et medisinsk drap eller et medisinsk mord. Assistert selvmord defineres på samme måte, ved at det er å skaffe til veie dødbringende medikamenter som personen inntar selv. Og da man hører mange mulige begreper. Aktiv dødshjelp er jo det som er aller mest brukt i norsk offentlighet, og jeg har ivret for at vi skal bruke begrepet dødshjelp, fordi dette med aktiv og passiv gir opphav til en del forvirring. Og så er det viktig, hva står dødshjelp i kontrast til? Jo, det er det som i Norge kalles behandlingsbegrensning. Begrensning av livsforlengende behandling, som er definert som å avslutte eller ikke starte behandling som potensielt kunne vært livsforlengende hos en alvorlig syk pasient. Og hva slags behandling kan det være? Jo, det kan være alt fra respirator- og intensivbehandling til dialyse og antibiotika. Og hjerte-lungeredning, det å avstå fra hjerte-lungeredning, er også en type behandlingsbegrensning da. Og da er det jo viktig, ikke minst når jeg underviser for de som ikke er helsepersonell, så dveler jeg litt ved dette poenget, at behandlingsbegrensning, det er jo tillatt i Norge, og pasienten har en rett etter pasientrettighetsloven til å si nei takk til livsforlengende behandling. Og det står... Og dødshjelp er da en ulovlig sak og en hypotetisk ting foreløpig for Norge. Mens behandlingsbegrensning er på en måte er satt i system og forekommer ofte, og fordi det blir nødvendig i mange sykdomsforløp, fordi vi har muligheter i medisinen til å holde folk i live lenger enn det også er menneskelig meningsfullt. Da. Som jo også Samaritanus Bonus gir uttrykk for, at man skal avstå fra livsforlengende behandling som ikke lenger er til nytte for pasienten. Det er altså der vi står i fare mer for å forlenge en plagsom dødsprosess, mer enn at vi forlenger et liv med livskvalitet. Da. Her er det likevel en spenning mellom prinsippet i Samaritanus Bonus og mer mainstream norsk medisinsk etikk. Og det kunne jeg sagt mye om, men det handler om på en måte... hvor skal listen ligge på en måte? Hvor tidlig skal man begynne å tenke på begrensning av livsforlengende behandling? Og det er verdt å reflektere over. Og jeg skriver litt om det i min bok også, så der kommer også den spenningen mellom de ulike måtene å tenke på dette. Men jeg dveler ikke mer ved det nå, fordi mitt oppdrag er å snakke om dødshjelp og argumentene mot dødshjelp. Så da går jeg til andre del, som da handler om erfaringene med dødshjelp internasjonalt. Hva kan vi lære av de landene som har legalisert og erfaringene de har høstet? Og det er potensielt veldig viktig for den norske debatten, fordi det foregår mye som vi kan kalle skråplanseffekt eller verdiglidning og mange typer overtramp der ute, som også vil være viktig å
trekke inn i den norske debatten når vi spør om dette en god vei å gå også for Norge. Hvor dødshjelp tillatt? Jo, det jeg har delt inn på denne måten ved å si at det var noen land som var først ute, det var Benelux-landene, og da ikke minst Nederland som har satt dette system allerede fra 80-tallet, med en formell legalisering fra 2002. Også den amerikanske staten Oregon var tidlig ute i 1997, og Schweiz står her i parentes fordi de i en litt spesiell situasjon, fordi de har et slags hull i straffeloven som gjør at selvmordsassistanse lovlig. Og det også det eneste landet her på denne lista som tar imot andre lands borgere. Så derfor det Schweiz dere hører om når det snakk om fortvilte nordmenn som vil dra utenlands for hjelp til selvmord. Så kom etter hvert Kanada og Colombia og andre amerikanske stater som fulgte Oregons eksempel. Og nylig det dessverre også kommet en ny bølge med at Spania og Østerrike føyd til denne listen, og Australia og New Zealand. Og jeg vil nå zoome inn på noen av de mest interessante eksemplene her og knytte noen kommentarer til hver av de. Og det første Nederland. Nederland og Belgia som har en ganske likt system. I Nederland så har de et hovedkriterium for å få tilgang til dødshjelp, og det at du må oppleve utholdelig lidelse uten utsikt til bedring. Utholdelig lidelse uten utsikt til bedring. Og det jo et ganske vagt kriterium. Det ligger for eksempel ikke i dette at du må være nær døden. Det står heller ikke at du må ha en kroppslig sykdom. Så etter hvert har nederlenderne tatt konsekvensen av det, at dette grunnprinsippet såpass vagt og bredt, og de har også begynt å da innfortolke psykisk lidelse. Så hvert år det et tresiffret antall pasienter med psykiske lidelser som får dødshjelp på det grunnlaget. Og det mener jo resten av Europa ganske problematisk, for å si det mildt. Og praksisen har bredt om seg. I 2021 var det 7600 tilfeller, og Nederland har vel 14 millioner innbyggere, så hvis vi sier at samme omfang skulle oversettes til en norsk befolkning, så ville det vært 2400 tilfeller. Så det virkelig en praksis som har skutt fart. Det 4-5% av alle dødsfall. Og her det også en graf som viser utviklingen år for år, og den slutter i 2016. Økningen har fortsatt etter det. Men det var jo omtrent 2007 at det begynte å øke. Og da det jo, kan man si, to ulike fortolkninger av det da. Jeg som kritisk til dødshjelp vil jo si at her det tydelig bevis på en skråplanseffekt, at det som har gått fra å være et eksepsjonelt tilbud har blitt mer normalisert. Dødshjelp har blitt en mer normal måte å dø på. Andre som positive til den legaliseringen vil mene at det er bra, og det forventet at vi ser at praksisen gradvis kommer opp til det nivå som det behov for. Det vil være deres fortolkning. Så trekker jeg fram Theo Boer, som professor i teologisk etikk i Nederland, fordi han en spennende person. Han har vært positiv til dødshjelp i Nederland, og også sittet i disse komiteene som vurderer hvert enkelt tilfelle om lovens kriterier fulgt. Men så han blitt kritisk til hvordan dette har utviklet seg i sitt hjemland. Og da det fire ting han kritisk til. Det første at det har blitt så mange tilfeller, langt flere tilfeller enn før. Det andre at nye begrunnelser kommer til, som jeg var inne på. Dette med psykisk lidelse, dette med demens, også at man ikke har noen dødelig sykdom, men at man har summen av ulike tilstander som i sum kan kvalifisere. Hvis du har høy alder, kanskje nedsatt syn, kanskje slitasjegikt, noen kroniske sykdommer, så kan du i sum argumentere overfor din lege at du lider utholdelig og at du har rett til dødshjelp. Hans tredje bekymring at det knyttet til den forrige, og det at det en høyere andel enn før som har lang forventet levetid. En ting jo da at pasienter som nær døden får eutanasi. Enda mye mer betenkelig, mener Boer, hvis det pasienter som kunne se fram til år, kanskje 10 år med liv, og som får innvilget dødshjelp i ganske ung alder. Igjen de med psykisk lidelse et viktig eksempel. Og den hans fjerde og siste bekymring at veien til dødshjelp på en måte blitt lettere, nærmest mer strømlinjeformet. Hvis du i Nederland får nei av din egen lege, så vil du jo kunne gå til en annen lege og
i Nederland så avstandene små, og det nærmest bare en trikketur til den klinikken som har spesialisert seg på dødshjelp, en egen dødshjelpsklinikk, som der legene også sikkert vil si at de praktiserer samvittighetsfullt, men der det ligger i hele deres etos at vi er til for å innvilge og utføre eutanasi. Så det er jo interessant at en person som selv var en tilhenger av dødshjelp har blitt kritisk ut fra erfaringer med hvordan dette faktisk er blitt satt i system. Så det var Nederland. Og så har jeg noen kommentarer om Oregon. Og Oregon er interessant fordi de har dannet modell for de andre amerikanske statene som har satt dette i system. Mens Nederland har både eutanasi og assistert selvmord, så har Oregon kun legeassistert selvmord. Og her er det ikke dette kriteriet med utholdelig lidelse, men her har de et hovedkriterium om at du må ha under 6 måneder forventet levetid. Hvis en lege attesterer at det er sannsynlig at du har under 6 måneder forventet levetid, ja, da kvalifiserer du til å få en resept på et dødbringende medikament, som du da kan innta selv. Her er en graf som viser at det også i Oregon øker år for år, men praksisen har ikke bredt om seg i samme omfang som i Nederland, så det er... Det ville tilsvart 300 tilfeller i Norge årlig da, hvis vi oversatte det til en norsk befolkning. Så er Canada interessant. De legaliserte i 2016, og der er det flere typer bekymringer som har kommet til syne. De legaliserte ikke ved at politikerne tok initiativet, men ved at Høyesterett sa at det er mot menneskerettighetene i de kanadiske chartere og forby selvmordsassistanse. Så Høyesterett forlangte at politikerne laget en dødshjelpslov, og det gjorde de i 2016, og praksisen har også her, som dere ser, bredt veldig om seg, slik at det nå er 3% av alle dødsfall. Noe av det som er særlig problematisk i Kanada er at det er et land som ikke har så godt utbygd lindrende behandling, altså palliativ behandling, så pasienter kan føle seg presset til å velge dødshjelp fordi de ikke får noe godt alternativ av omsorg i lokalsamfunnet sitt. En annen veldig problematisk ting er at noen helsepersonell har på en måte lagt fram dette med dødshjelp som en mulighet for pasientene. Jeg ser at du lider, har du vurdert dødshjelp? Og det er forbudt i alle andre land. Der mener man det er viktig at dette initiativet kommer fra pasientene selv. Og det er klart det er noe veldig problematisk i at et land med dårlig utbygd lindrende omsorg skal stille opp på en måte med dødshjelp som alternativ for pasientene. Og så er til sist Australia interessante. Det er bare noen få år at de har hatt legal dødshjelp, men de har på en måte tatt til seg disse problemene vi ser i Nederland og Kanada, og så har de prøvd å lage en lov som svarer på de problemene. Og det har de gjort ved å innføre veldig mange hindre på veien mot dødshjelp, blant annet venteperioder, ulike leger som må konsulteres, og ulike hindre for på en måte å sikre at det ikke blir gitt dødshjelp til noen som ikke virkelig fyller kriteriene. Og loven i Australia er på over 100 sider. Og de har blant annet også da et forbud mot at helsepersonell er de som tar opp dette i samtale med pasienten. De har også et krav om forhåndsgodkjenning, der det i Nederland er en komité som vurderer papirene i etterkant at pasienten er død, så er det i Australia en type forhåndsgodkjenning. Og dette kan være interessant for den norske debatten. For hvis jeg sier i norsk offentlig debatt at vi må ikke følge Nederlands eller Oregons eksempel, for der, se hvordan det har gått der, så vil folk muligens kunne, på motsatt side muligens kunne svare med at jo, men her har vi et forbilde i Australia som har lært av disse feilene som andre land har gjort. Her har vi en dødshjelpslov som kan være til etterfølgelse og eksempel også i Norge. Derfor er denne liksom kampen om hvordan vi skal forstå de utenlandske erfaringene også potensielt veldig relevant for den norske debatten. Jeg tenker overordnet at erfaringer blir brukt i den norske debatten, både overordnede erfaringer fra andre land, også enkelthistorier fra andre land. Og det er mange triste enkelthistorier,
mange indikatorer på utglidning. En av de siste var et eksempel fra Belgia, der en kvinne som hadde en alvorlig psykisk sykdom og som tok livet av barna sine, satt og sonte en veldig lang fengselsstraff. Og så var hun fortvilt, og så fikk hun dødshjelp i fengselet. For da, i utgangspunktet da, for sin alvorlige psykiske lidelse. Men det er klart at her har da giftsprøyten blitt en slags svar på hennes, hva skal vi si, opplevelse av meningstap og skyld. Og fra et kristen perspektiv også er det jo en tragisk historie at det ikke var et annet sted å gå for henne med det som hun hadde vært gjennom. Sånne historier når ofte også den norske offentligheten og kan spille en rolle i den norske debatten. Men jeg tenker overordnet at landene her har ulike modeller og ulike eksperimenter så å si i å legalisere dødshjelp. Og hvis det kommer et land som finner en modell som ikke tydelig leder til misbruk og utglidning, så vil våre motstandere i Norge kunne trekke fram den og vise til den som et mulig forbilde for Norge. Så det vil kunne akselerere en norsk dødshjelpsdebatt. Og nå kommer jeg til det tredje del om den norske debatten. Og da er jo dødshjelp, som dere vet, ulovlig i Norge. Foregår det i det skjulte, tro? Er det mørketall? Vel, det er jo i sin natur vanskelig å vite, men det finnes en studie fra 2014 ved Reidun Førde og Olof Åsland, der de spurte 1500 norske leger om de hadde begått eutanasi, da, eller bidratt til selvmordsassistanse. Da var det bare et par som krysset på ja på det. Og så, ja, så det er på en måte det beste vi har av undersøkelser av mørketall. Og hvis det er troverdig, så indikerer det at dødshjelp forekommer i det skjulte i Norge, men ikke i noe stort omfang. Og så er det holdningsundersøkelser. Og da har jeg vært med på å gjøre noen av disse undersøkelsene. Og vi har blant annet spurt på dette formatet her. Vi sier ta stilling til påstanden. Legeassistert selvmord bør tillates for personer som har en dødelig sykdom med kort forventet levetid. Da har vi spurt ulike grupper om dette. Jeg håper det er mulig å se tabellen her. Det er tre rader. Først er det befolkningen, folk flest. I midten er det sykepleiere, og nederst er det leger. Og så, hva svarer de på dette? Jo, her til høyre har vi de som er enige, og da ser vi at befolkningen, de ligger over på høyre siden. Det er 2/3 som er litt eller svært enige i påstanden om legalisering. Og det er gjengs de siste 10 årene. Og det er ikke nødvendigvis noen utvikling i dette. Det har vært jevnt høy støtte til legalisering av dødshjelp blant folk flest i flere 10 år. Og så hvis vi går ned til legene, så ligger de mer over mot venstre, heldigvis. Der er det motstand mot legalisering, men det er en betydelig mindretall som likevel er åpne for legalisering. 9% ser dere her som sa seg svært enig i at det burde legaliseres, og 22% som var litt enig i det. Og det foregår en kamp om hva den norske legeforeningen skal mene om dødshjelp. Foreløpig så har de jo et helt eksplisitt klar avvisning av dødshjelp som uforenlig med legeetikken. Men det kommer det til å stå kamp om. Og så er sykepleierne litt i midten her, og er av en eller annen grunn så er de en litt sånn mellomposisjon her mellom legene og befolkningen. Og jeg tenker jo at helsepersonell er i en nøkkelposisjon her, både fordi helsepersonell har mye å bidra med i den offentlige debatten, og fordi politikerne vil skjele til profesjonsforeningene. Hvis for eksempel Norsk Sykepleierforbund og Den norske legeforening går bort fra sin eksplisitte motstand mot dødshjelp, så vil politikerne sikkert se det som et signal om at her er det et mulighetsrom. Og den politiske situasjonen er jo da sånn at det er bare Fremskrittspartiet som har i sitt prinsipprogram støtte til legalisering av dødshjelp. Ingen av de andre partiene har det, og også for FRP så er dette et type sovende vedtak. De har ikke gjort noe for å iverksette det. Når det gjelder ungdomspartiene, så er det flere ungdomspartier som har vedtak om at de støtter en utredning av dødshjelp. De er jo en litt sånn litt uforpliktende første steg, ikke sant? Ikke å støtte legalisering direkte, men å støtte en utredning. Men det er klart, går man inn for utredning av oljeboring i Lofoten, så er det jo med tanke på å faktisk komme dit at man iverksetter det.
Så for å oppsummere det da med holdninger i Norge, så folket for legalisering, og legene og politikerne mot, og sykepleierne midt imellom. Og da det interessant å se på Norden, og det var jo et spørsmål som gikk på det til forrige innlegg. Hva kan vi se for oss i Norge? Og min forståelse av dynamikken sånn at norske politikere ganske langt unna å få legalisering av dødshjelp som en sak som de vil bruke politisk kapital på. Og Sverige og Finland kommet lenger enn Norge og Danmark i så måte. I Sverige og Finland det mer aktive bevegelser for legalisering. Og min spådom at det skjer ikke så mye på dette feltet i Norge før eventuelt Sverige faller og får en dødshjelpslov. Og hvis vi i Norge ser at Sverige legaliserer dødshjelp, og de første erfaringene ikke er veldig negative, så tror jeg virkelig debatten kommer for fullt i Norge. Likevel vil dette ta tid, for den politiske prosessen jo sånn at det da først vil komme et offentlig utvalg som skriver en norsk offentlig utredning, og så vil det bli en lovproposisjon, og så vil det bli en stor samfunnsdebatt. Så jeg tror vi langsomt på vei mot legalisering av dødshjelp, men at det fortsatt ligger mange år fram i tid. Det min analyse av situasjonen. Og da passer det fint å gå til den siste bolken, som gode argumenter mot legalisering. La meg knytte noen kommentarer til fire argumenter. Og det første argumentet at lindrende behandling, som vi hørte om i forrige innlegg, effektivt og viktig. Og som søster Carolina sa, at hvis en pasient med stor kroppslig lidelse får god lindrende behandling, da vil typisk et ønske om å dø også svinne hen, og ønske om å leve videre, og det å oppleve livskvalitet trer frem i stedet. Så jeg tenker ikke minst vi som helsepersonell har en veldig viktig jobb her, og mange kristne går som sagt inn i dette feltet med lindrende behandling. Og jeg tenker også at fortellinger fra lindrende behandling viktig å få fram. Det jo sånn i vår offentlighet at avisen og andre medier veldig opptatt av fortellinger og historier som får et ansikt. Og sånn det definitivt også i dødshjelpsdebatten. Det enkelthistorier som på en måte tenner nye runder med dødshjelpsdebatt. Og hva hvis vår side kunne være flinkere til å komme med noen motfortellinger, har jeg tenkt på. Ikke minst da på vår side som jobber i lindrende behandling, og kunne få pasientens tillatelse til å fortelle om et type sykdomsforløp der det så veldig mørkt ut, men der det kunne snus, og der det kunne bli god lindrende behandling og meningsfull livskvalitet også i livets siste fase. Sånne historier veldig potente, tror jeg. Så det kanskje det viktigste som vi må ha mer av i offentlig debatt. Til dette punktet så har jeg også sagt dette med klok praktisering av behandlingsbegrensning, altså at man når nok nok, ikke forlenger en plagsom dødsprosess. For det klart mange konverteres til pro-dødshjelpssaken ved at de har opplevd i nær familie at deres kjære led ved livets slutt, og at det ikke ble en god død da. Mitt argument nummer to dette med press på de svake og spørsmålet om hvor selvbestemte eller autonome vi faktisk er. En måte å legge dette fram på å si at første bølge av dødshjelpspasienter i Nederland var mennesker som veldig avklart forhold til hva de ville og stort behov for kontroll i sitt liv. Men når en dødshjelpslov har stått over mange tiår, så skjer det noe med samfunnet. Da virker den tilbake på samfunnet og samfunnets verdier. Og tenk på da en pasient som kanskje har levd hele sitt voksne liv i et land der dødshjelp tillatt, og så får en kronisk sykdom og opplever at man har en funksjonsnedsettelse, og jo rent objektivt ligger andre til byrde og avhengig av andres hjelp. Jeg redd for at en sånn pasient vil tolke sitt liv og sin tilværelse i lys av dødshjelpsloven, og se at her har staten satt opp kriterier for når det rasjonelt å vurdere og be om selvmord. Og en sånn liste med kriterier om når det rasjonelt og at du skal avslutte livet, tror jeg sender et fryktelig farlig signal, et iskaldt signal, til de av oss som opplever at vi avhengig av velferdssamfunnets og andres hjelp.
Så det tror jeg jeg ser mange nikker, og jeg tror dette et argument som slår. Så det et argument vi må framføre. Så det liksom slår og står litt sprekker i dette selvbestemmelsesidealet, at vi mer innvevd i hverandres liv enn man tar høyde for, de som fremmer en litt sånn naiv forståelse av selvbestemmelse, og at vi må bestemme selv i tråd med egne verdier. Så har det jo et veldig viktig punkt dette med at dødshjelp mot helsepersonells profesjonsetikk. Og min kollega Morten Horn, som nevrolog, som for øvrig humanetiker, og det jo interessant fordi dette er ikke de kristne mot resten, dette jo en debatt som går på tvers. Morten Horn, sterk motstander av dødshjelp, han sier at for han som nevrolog, som jobber med pasienter med funksjonsinskrenkninger, for eksempel urininkontinens eller andre type funksjonsnedsettelser som noen mener uverdige. Nei, for han så det utrolig viktig å stå opp for en grunnholdning om at det finnes ikke noen plager og sykdommer som uverdige, og han skal i hvert fall ikke være en som åpner for at livet som pasienten hans lever så uverdig at han skal innvilge døden for dem. Det på en måte helt på tvers av den profesjonsetiske holdningen og den holdningen til livet og menneskelivets verdi som han trenger å ha i bunnen når han gjør sitt arbeid. Så det også en potent måte å argumentere på, tror jeg. Og det siste argumentet treffer særlig lovgiverne, fordi en ting å tenke at det finnes enkeltilfeller der dødshjelp kunne være etisk forsvarlig. Mange mener det. Men da det jo et stort spørsmål hvorvidt dette kan settes i system i en lovgivning som god og som tilstrekkelig entydig, altså avgrenser, og som rettferdig og som forsvarlig og som ikke da har samfunnsmessige bivirkninger, for eksempel en svekkelse av respekt for menneskeverdet. Så det poenget med dette argumentet å vise folk at det forskjell på å tenke at dødshjelp kan være et gode i enkelttilfeller på den ene siden, og det å skulle sette dette i system på samfunnsnivå på den andre siden. Og da går min tid mot slutten, men noen kommentarer til slutt. Altså, jeg har tenkt en del på det med å argumentere allment versus å argumentere med en eksplisitt kristen forankring. Jeg tenker jo det veldig viktig at dere for eksempel i lys av Samaritonus bonus viser dybden da, i den teologiske motstanden mot dødshjelp. Det viktig fordypning av det kristne verdensbildet vi har. Men det klart i det offentlige rom så kan det være strategisk å fokusere på de allmenne argumentene. For det må ikke bli sånn i folks øyne at de tenker at ja, dødshjelpsmotstand det liksom for de kristne, og vi som ikke kristne, da det vel progressivt og fremtidsrettet å være for legalisering. Så derfor jeg veldig glad for den alliansen min med humanetiker Morten Horn. Ja, så det oppfordring til oss alle om kanskje å legge mest trykk på de allmenne argumentene i det offentlige rom. Eller i hvert fall se an vårt publikum. Hvem det vi ønsker å overbevise denne gangen? Det helsepersonell? Det folk flest? Eller det at vi trenger å fordype vår forståelse av dette innad i det kristne fellesskapet? Argumentene kan være ulike i de ulike situasjonene. Jeg går inn for landing. Jeg har sagt noe om definisjoner i feltet og erfaringer internasjonalt og litt om den norske debatten og noen gode argumenter. Så har jeg med meg to bøker i dag som ligger der borte på bokbordet. Og det ene da en bok som handler nettopp om dette med dødshjelp. Ja, du nevnte jo begge, Maria, og denne grønne da en argumentsamling mot legalisering av dødshjelp. Og den allmenn. Der argumenterer vi med allmenne argumenter. Den finnes som open access, så den kan man laste ned gratis, eller så har jeg altså med noen trykte eksemplarer. Og så har jeg også min nye bok som har et eksplisitt kristent perspektiv, men som ikke handler bare om dødshjelp, men hele panorama av liv-død-spørsmål i den medisinske etikken. Så med det så takker jeg for oppmerksomheten.